Hei, dere ser meg gjennom det som jeg kaller de norske mediers nøkkelhull. Cirka 10% av stoffet i norske medier handler om de 7 milliardene som bor utenfor Norge. Vi elsker det lokale, det som er innenfor Norges grenser, og så lar vi i veldig liten grad mediene fylles av en forståelse for det som er utenfor Norge. Det som er med på å skape en feil forståelse og en feil kunnskap om Israel i Norge, det er at norske medier lar da dette nøkkelhullet som vi ser på verden gjennom, der lar de konflikter der Israel er involvert fylle en helt uforholdsmessig stor plass av dekningen. Og det trenger man ikke undersøkelser for å få bekreftet. Alle vet det, som følger med i norske store aviser og i norske TV-sendinger, at konflikter, når Israel er involvert, så blir det en enorm dekning i forhold til andre konflikter. Og dette har pågått nå i minst 2 generasjoner. Og selv om alle rapportene i seg selv om krigen skulle vært korrekt, så skaper denne overdekningen et falsk bilde. Ta for eksempel nå i juli 2014. Da gikk jeg gjennom NRK Dagsrevyen, og de hadde 86 innslag om Israel og konflikten med Hamas og konflikten på Gazastripen. 86 innslag. Samme måned var det ett innslag om Irak og ett innslag om Syria. Så det er ikke noe bedre adjektiv for dette enn at det er snakk om en pervers overdekning. Og resultatet av dette er nå at 4 av 10 nordmenn tror at Israel behandler palestinerne slik som nazistene behandler jødene under 2. verdenskrig. I tillegg så er det 1/3, 3 av 10 nordmenn som sier at det er umulig å svare på. Kun 3 av 10 nordmenn har kunnskap nok enten om det som skjedde under Holocaust, under 2. verdenskrig, eller kunnskap nok om det som skjer i Midtøsten i dag til å kunne ta avstand fra en slik grovt, misvisende og løgnaktig påstand. Så det vitner jo om at et svikt både i norsk skole, men også fra norske medier. Og her er det at MIF er så viktig for å få fram de israelske perspektivene, for å sette Israels kriger, sammenligne Israels kriger med hvordan andre land fører krig, hvordan Norge har ført krig i Libya, i Afghanistan, i Serbia. Og da ser man at Norges krigføring er sånn som Israels krigføring. Så alle de som roper om at israelske offiserer og israelske politikere må stilles for krigsforbryterdomstol og så videre, de sier samtidig at vi vil dømme Israel etter en standard som også norske ledere og andre europeiske ledere også ville ha blitt dømt etter. Problemet er jo at folk vil bare dømme Israel etter den standarden. Våre egne er vi ikke interessert i å dømme. Og det har man igjen en grunnleggende urettferdig tilnærming.